Vi blir vant til Erepål. Oslo by er pynta opp til fest. Ja, det helt nydelig. Helt strålende, altså. Det. Kan jeg si det her? Jeg kan jo vende meg til det. Det er helt fantastisk. Det her fotballet handler om det. Å vinne titler, og det er heldigvis det vi gjør i Rosenborg. Men det var jo synes vi egentlig vant den, men allikevel, å løfte pokalen. Ja, det er noe eget. Det er sånn singelguttene som matcher med damer på Tinder. De vet at det blir butikk, men det er deilig å få den inn lenger. Ja. Og så hører du sangen som går nå. Det betyr at sesongen ikke er ferdig, for at vi skal spille en cupfinale. Ja, vi skal vinne cupfinalen, og det er helt fantastisk. Jeg glemmer meg som unge. Det er den soleklart største kampen vi har i Norge. Og der er vi hjemme i Rosenborg, og det er helt strålende. Ok, du får komme og varme deg litt. Ja, det er vel.